Klovn, revyartist og kunstner Tor Erik Gunnstrøm har flyttet inn i ny leilighet med både galleri og atelier. Hei, hei. Her bor jeg. Velkommen inn. Sånn. Jeg kaller det her for stress. Og det er at du, alle er like, og alle, de har bare ett øye. Det er ikke noe vits i å se seg til siden, du skal bare se rett frem. Og så er det de der statussymbolene da, med visakort, mobiltelefon, papirer, mapper, veldig viktig. Jan Lid er utleieren som monterer bildene til Tor Erik. Her er hunder og katter i mange utgaver. Det der er bikkja mi, som jeg tok bilder av. Jeg satt på solbriller, tok bilder av, og så ble det så tøft, og så klippte jeg ut bildet. Og så malte jeg kroppen og hang på noen øredobber og sånt. Så synes jeg det ble litt gøyalt. Så jeg fortsatte med bilder av bikkjer og katter og litt av hvert, som jeg da malte omgivelsene rundt. For jeg hadde så mange bilder rundt i Norge som sto på separate utstillinger, og så en dag så kom alle de hjem hit, og så sier han som jeg leier hos nå da, at jeg hiver ut alle mine bilder, og så putter vi dine bilder inn, og så lager vi litt galleri. Han har ikke vært ute på flere måneder, vet du, så jeg må nøtte ut, han må jo tisse, stakker, selv om han har lavd i spiker. Tor Erik har et utall av priser, sølvplater og gullplater for et langt artistliv. Og han har også fått med seg mannen han har opptrådt med 642 ganger. Hei, Elvis. Men hvordan ser han egentlig på seg selv? Jeg har ikke noen titel, jeg. Og så har jeg mistet dopsattesten min, så jeg har ikke peiling på gammel år jeg er. Det bare bobler opp i her hele tiden. Takk for besøket. Det har vært kjempehyggelig. Men nå må jeg nesten gå inn, for nå skal jeg inn og male et bilde til. Ha det bra. Hei.